Før vi setter i gang med videoen, så vet jeg folk kommer til å spørre, fordi de ikke har sett min forrige video. Men setet jeg har på meg er fra Junkyard, og med koden NELLY10 så får du 10% ekstra rabatt på Black Friday, Black Weekend og alle salgsvarer på hele Junkyard, så yes! Så hvis en ting har 50%, så får du 60% med koden min, som da gir 10% ekstra. Jeg har jo blitt veldig glad i disse her månedlige Q&A-ene som jeg prøver så godt å få til. Og for meg så er det viktig å ha et godt bånd med dere, og at dere skal kunne få se på mine videoer. Og tenke at vi har et bånd, we're friends, you know? De andre sit-downs-videoene i forhold til Q&A's er jo veldig upersonlige, føler jeg. Så med Q&A så kan jeg på en måte, da kan vi gosse oss, da kan vi sette oss ned i godstolen, og vi kan dra fram kakaoen. Men jeg håper at dere har det fint i den vanskelige tiden. Nå har jeg sett at de restriksjonene blir bare strengere og strengere og strengere, og jeg tenker veldig, veldig mye på dere. Alle studenter, alle som går på skole, alle som er ensomme, alle som... Jeg tenker veldig masse på dere, og jeg håper at vi får en så normal jul som det går an. Det ser ut som at jeg blir i Oslo. Jeg kan jo dra hjem, men jeg vil ikke gjøre det hvis ikke ting blir bedre da. Hvis det ender opp med at jeg drar til Gol, så kommer jeg til å teste meg før jeg drar. Plan B, julefeiring, er at jeg og Markus skal feire her i leiligheten alene. Og det også er noe jeg ser veldig frem til hvis det skjer. Og det er nok ganske mange andre som er nødt til å feire en sånn jul i år. Men yes, nok babbel. Vi kjører i gang! Hva ble annerledes etter at du ble voksen? Som voksen så er du nødt til å ha en viss kontroll på ting. Du må ha kontroll på økonomien din, sånn at du får betalt mat, husleie, regninger, klær. Du må klare å disponere pengene dine på en riktig måte, fordele det jevnt ut, eller etter hva som trengs da. Du ser fortere når folk ljuger. For eksempel. Ellers er det jo at man har en del ansvar. Som barn så har man veldig lite ansvar. Man har ansvar for å liksom hjelpe til hjemme og litt sånn der da, men sånne enkle ting. Eller at du må være på skolen og gjøre lekser. Det er på en måte det ansvaret et barn har, å være snill da, selvfølgelig. Men jeg føler meg veldig alene i den store, vide verdenen. Det er ingen som hele tiden kan passe på at jeg gjør riktig og galt. Jeg må ta sånne avgjørelser selv, og det kan være ganske vanskelig i enkelte perioder. Jeg føler jo selv jeg henger etter en del år i alder, så jeg sliter jo ganske mye. Så nyt det å være barn. Det er fint å være voksen nå. Du kan spise is til frokost, middag og kveldsmat hvis du vil. Men helt seriøst, nyt det å være unge. Det er, jeg skjønner at det er kjipt å ha foreldre som bestemmer over seg. Men hvis du skulle få bestemt alt du faktisk ville, så er det ikke sikkert at du hadde vært der du er nå, for å si det sånn. Hvordan går det med deg? Tusen takk som spør. Det går veldig bra. Jeg har akkurat det jeg trenger i livet, og ja. Din mening om abort er som de fleste andre sine meninger. Jeg er helt for abort. Jeg synes det er opp til hver enkelt kvinne om de har lyst til å fjerne det foster eller ikke. Og jeg tenker at det er skummelt å tvinge på mennesker at de skal beholde et liv når de ikke er klare for det selv. Det er sånn, nei, nei, men det er din feil, vær så god. Ok, ja, får jeg prøve å gjøre det beste ut av det da. Hva slags situasjon er det på en måte? Jeg forstår at det er mange som reagerer på at foster lever og det her, men heller da på en måte ta den avgjørelsen i starten enn å ødelegge et liv ved å føde det og ikke kunne klare å ta vare på det. Og så synes jeg at de mennene som sitter og skal ha en mening om det, kan sy inn munnen sin og kaste seg ut for en elv. No uterus, no opinion, som Rachel og Friends sier. Og så til det spørsmålet som jeg har fått mest, og det forstår jeg, fordi for et par dager siden så skrev jeg at en av oss skal flytte, og at vi trenger en ny romkamerat, og det gjør vi enda. Vi har fått inn et par søknader, men vi vil gjerne ha inn et par til, og det er at Fredrik skal flytte. Han har jo fått seg kjæreste og sånn, og det skulle jo bli svære greier det her, og jeg har prøvd, men det har ikke gått, fordi gutta er aldri hjemme. Altså, jeg skal jo ikke si noe på, altså jeg er jo kjempeglad på Fredrik sine vegne, og jeg forstår at Markus har jobb i Fettsund og sånn, at det ikke er så veldig enkelt. Jeg var veldig gira, jeg hadde kjempetro den gangen her, om at det skulle bli noe. Fredrik skulle ikke få seg dame, han skulle i hvert fall ikke flytte ut, og det var liksom sånn, og så er det, ja. Det gikk 4 måneder da, så det, ja, ja, sånn er det. Vil du ha flere tatueringer? I så fall hvilke vil du ta? Jeg vil absolutt ha flere tatueringer. Jeg har hatt et års pause nå, og
det har jo egentlig vært ganske ubevisst, og det fordi at de tatueringene som jeg har nå har vært, mange av de fleste i hvert fall, har vært tanker eller meninger jeg har hatt lyst til å tatuere på meg ganske lenge, men nå har jeg begynt å gå litt småtom for ideer. Og jeg er veldig sånn, ja, jeg ser på tatuering som kunst, men jeg tror aldri jeg kunne hatt bare en rosa her som ikke betydde noe, på en måte. Jeg vil at det skal ha en mening, da. Så jeg... Ja, vi får se, vi får se. Hvem er bestemora di som er med på Charterweber? Nå har ikke jeg sett den siste sesongen, men forrige sesong så var hun med. Hun heter Kari Kvernes, hun går med rullator, og hun spiller trekspill, og hun er kjempelystig og søt dame. Jeg har jo ikke snakket med henne på ganske mange år, men jeg synes fremdeles det er veldig morsomt at hun er med da. Men jeg har som sagt ikke sett siste sesong, det burde jeg gjøre, for jeg har veldig lyst til å følge med på Katrin. Hvorfor valgte du å bli influencer og lage serien under dyna? Influencer var jo ikke et begrep engang, tror jeg, for 5-6 år siden da jeg startet med YouTube. Jeg startet jo med YouTube bare fordi at jeg syntes det var gøy. Jeg drev med blogg, men jeg har alltid vært en ganske snakkesalig type. Jeg liker å bruke hendene og være dynamisk, I don't know. Og så ble det jo bare mer følgere ut av det, og så ble det litt etter litt, og nå så er det influencer. Jeg er ikke så veldig glad i det ordet, fordi det, ja... Det er jo, man er jo, blir jo dratt under en kam alle sammen, og det synes jeg er veldig dumt, fordi man er tusenvis av forskjellige individer som står for forskjellige ting og oppfører seg på forskjellig måte. Under dyna ville jeg jo lage en stund, og den dagen jeg endte opp med å lage den aller første under dyna, så skulle jeg egentlig på date, og så var jeg så fornøyd med hvordan jeg så ut, så jeg tenkte, jeg kan jo ikke waste denne sminken og denne outfitten, og så tenkte jeg, ok, da ber jeg folk sende inn spørsmål om kropp og pupp, og så lager vi en serie ut av det. Og det var jo det som kicka i gang hele kanalen min. Jeg hadde 20 000 abonnenter, tror jeg, før jeg startet med under dyna, så det var jo liksom det som bare fikk kanalen min til å gå ganske bra, da. Og så merket jeg jo veldig fort at under dyna er et konsept som nå begynner å bli mer og mer populært å snakke om. Da jeg drev med under dyna, altså det første året, så var det jo ingen andre som snakket om sex på norsk YouTube. Det var veldig sånn, veldig tabu. Så jeg føler på en måte at jeg har vært en av røttene da, til å snakke mye om det på YouTube, og fått andre influensere til å snakke om det. Den tar jeg litt. Stalker du noen gang følgerne dine? Det gjør jeg. Noen ganger så er det sånn, oi, hun eller han så pen ut, og så går jeg inn, og så ser jeg gjennom bilder, og noen ganger så begynner jeg å følge. Er det noe du hele tiden går rundt og craver på? Det høres ut som jeg er gravid når jeg sier dette, men sylteagurker. Jeg elsker sylteagurker, og det har jeg gjort siden jeg var liten. Får du mindre ADHD når du får depresjoner, og kan det være irriterende å bli hyper der og da? Jeg får definitivt mindre ADHD når jeg er deprimert, eller når jeg er nedstemt. Det er jo fordi at den veier mye tyngre enn hva ADHD-en gjør. Så når jeg er glad og har det bra, så er humøret mitt noe helt annet, og jeg får mye fortere kick, og jeg suser mer, og jeg, ja. Men det er den fine siden med ADHD, men det som forsterker ADHD-en hvis jeg er nedstemt, er at jeg blir fortere sint, jeg blir fortere irritert, fordi det er man også når man sliter litt psykisk, da blir man fort irritert, man blir fort leisa og forvirret og sint og forbanna og alt sånt. Sånn at du har liksom depresjoner og det vonde med ADHD, og så er du glad, og så har du det bra med ADHD på en måte da. Selv om, altså det kan jo være litt blandinger, ikke sant? Men som regel så er det sånn, hvertfall for min del. Og for å svare på om jeg synes det er irriterende å bli hyper da, hvis jeg er nedstemt, overhovedet ikke. Det er det som redder meg ut fra en sånn dag, det er at ADHD-en tar over igjen, og så blir jeg energisk da. Har du en guilty pleasure? Har ikke alle en guilty pleasure. Jeg tror nå for tiden så er min guilty pleasure Mamma Mia-sanger. Altså fra filmen, eller filmene Mamma Mia. Jeg hører på de hele tiden. Har Fredrik flyttet ut? Han har ikke flyttet ut enda. Han flytter enten 1. januar eller 1. februar. Så det er fremdeles et par måneder til. Noen YouTubere du misliker, i så fall hvem? Jeg er kommet over det stadiet hvor jeg har lyst til å oute folk. Ikke det at jeg gjorde det så fryktelig mye før. Det er YouTubere som jeg misliker, nødvendigvis ikke fordi at personligheten deres er så dårlig, men fordi folk som mangler litt verdier og sånt da. Det jeg synes er så trist er at før så var YouTube bare, det var bare for gøy, og det var et sted hvor man kunne være kreativ, du kunne være akkurat den du ville, og det var ikke press på å ha clickbait, ha mest mulig nakenhet, og at man bare lager video bare for å lage en video, det var så genuint.
for bare, egentlig bare 4 år siden og tilbake, og jeg savner den tiden veldig. Det var bare fine kommentarer, og det var bare, ja, det var en mye bedre tid, synes jeg. Mens nå så er det liksom, man lager videoer for å tjene penger, på en måte, for å få flest klikk, for å få mest. Og det er så utrolig hig etter den her oppmerksomheten, og det er at man skal være så pen, og man skal være så, ja, jeg synes det jævla trist. Og jeg kjenner at jeg blir så dratt mot det der selv. Jeg husker tiden hvor jeg bare vlogget, for eksempel, og hvor gøy det var å bare vlogge hver eneste dag. Det var et slit som faen, men det var kjempegøy. Ja, så det er kanskje sånne mennesker jeg kanskje misliker, da. Hvilken person var du i klassen på barne- og ungdomsskolen? Liksom genert, populær og så videre. Jeg var overhovedet ikke et populært barn. Jeg hadde veldig få venner, men jeg hadde det bra med de få vennene som jeg hadde. Vi lekte vår egen lek, og vi var i vår egen boble, og vi var vi på en måte. De som var populære på skolene våre, de holdt seg for seg selv på en måte, og de, ja, og det gjorde jeg også. Jeg var ikke genert. Jeg var veldig utadvendt og ekstrovert, og jeg skulle være med på alt, og jeg var overalt. Jeg ble jo kalt for en fjertende sommerfugl av læreren min, fordi jeg var så blid overalt. Jeg var også mye sinnet, fordi jeg hadde jo mine problemer, sånne ting, og jeg sleit jo veldig på skolen på grunn av det, at jeg ikke klarte helt å fokusere, og ADHD-en var veldig ny, og jeg skulle flytte i fosterhjem, og jeg begynte å slite, og jeg kom, mamma sleit psykisk og kunne ikke ta vare på meg, og det var jo veldig traumatiserende barndom, hvis man kan si det sånn. Ville du noen gang flytte hjem til Gol? Nei. Gol er det siste stedet jeg vil flytte til. Synes det er godt å være der på en ukes ferie, men det holder. Pynter du deg med vilje for å passe inn? Jeg blir jo veldig glad for at du mener at jeg er en person som pynter meg så ofte, da. Nei, jeg pynter meg hvis jeg skal drikke vin med et par veninner, for eksempel, fordi at da kan jeg gjøre det, og det er hyggelig, og det er gøy og fint å kunne pynte seg litt noen ganger, i hvert fall denne tiden her. Jeg pynter meg absolutt ikke for å passe inn, jeg pynter meg fordi jeg synes jeg er fin når jeg pynter meg, og jeg ser på meg selv og bare, you work that ass, girl. Går du mye naken hjemme når du er alene? Nei, det gjør jeg ikke, rett og slett fordi at det er ganske kaldt her, og alle vinduene våre rettes mot en blokk. Men jeg tror naboene mine har sett meg ganske mange ganger når jeg kommer ut av dusjen. Fordi at da går jeg og så skal jeg finne klær, så snur jeg meg og ser at det står folk i vinduet, så er det sånn, hei hei! Sånn ser jeg ut fra denne siden da, ja, sist gang var det den siden. Hvordan klarer du å fokusere på YouTube med ADHD? Jeg har også det, men kommer ikke noe vei. Jeg tror at grunnen til at jeg er så glad i YouTube som det jeg er på grunn av ADHD. Fordi at når man har ADHD, så er man ekstremt kreativ, kan være til tider, og det gir deg veldig kick i ting. Du brenner for en ting mye mer. Så takket være ADHD, så tror jeg at jeg har klart meg, helt ærlig. Hei. Hei, hei. Hva er det mest sårende noen gang har sagt til deg? For de som ikke vet det, så har jeg bodd i 2 fosterhjem, og jeg flyttet til fosterhjem nummer 2, fordi nummer 1 ikke var et bra fosterhjem. Og det mest sårende som ble sagt til meg da, var fra fostermammaen min, som sa at hun var irritert, eller lei seg, eller sint på meg, fordi hun ville ha flere fosterbarn, men fikk et nei, fordi at jeg var så mye å hanskes med. Så på grunn av meg, så fikk ikke hun flere fosterbarn da, satt hun og sa til meg, som kom fra et sårt hjem, som trengte å komme inn i et nytt hjem hvor jeg skulle bli passet på og tatt hånd om og sånn. Det ødela vårt forhold der og da, og det var jo ikke lenge etter dette at jeg ble flyttet derfra. Grunnet andre ting da, det er det mest sårende noen har sagt til meg, i hvert fall, jeg var 14 år gammel, kom fra et hjem med en psykisk syk mamma, og trengte et hjem hvor jeg kunne være et barn. Ja, det var jo ikke akkurat veldig gøy. Det er veldig mange som sier at de savner at jeg vlogger. Jeg forstår det. Men det er ting som jeg gjør i løpet av en hverdag som ikke jeg vil dele med YouTube, og ting jeg ikke kan si. Så det blir nok ikke en vlogg på en stund. Så ja, dessverre. Men jeg savner å vlogge, jeg gjør det. Men yes, folkens, det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Og jeg håper det likte stemningen, at det var litt sånn lunt, litt chill. Jeg håper at dere har det greit, og at dere klarer dere. Og jeg vet det er slitsomt, fordi vi vet aldri når korona går over. Men vaksinen er rett rundt hjørnet, og ting vil gå over. Så bare hang in there. Jeg er stolt av dere. Dere gjør så godt dere kan, og det er det beste dere kan. Jeg er glad i dere. Og så snakkes vi i neste video. God natt. God natt. God natt.